Hei, velkommen til nytt webinar hos AGS. Dagens tema implementering av Dynamics 365 og bruk av Copilot. Vi skal dele våre erfaringer og snakke litt om å vise vår løsning i dag. Før vi går i gang så kan vi introdusere oss selv. Jeg heter Mats, prosjektleder i forretningsteamet AGS. Vi jobber med spesialist på salgsprosesser og Dynamics 365. Og ved siden av meg så har jeg Christian. Yes. Ja, han fra salg hos oss og representant i prosjektgruppa når vi har implementert Dynamics internt hos oss. Og i dag vel du en superbruker av systemet. Ja, det har jeg blitt, så det veldig bra. Og så vil jeg si at det veldig hyggelig at det så mange som har meldt seg på. Det betyr at temaet vi skal snakke om i dag interessant og viktig. Mange av dere kjenner til AGS sitt partner fra før, men jeg ser også at det noen nye deltakere. Så før jeg gir ordet til Christian, så skal jeg ta en kort slide om oss. Vi har eksistert i 40 år, og det ikke så mange som kan skryte av. Vi lokalisert i Oslo, Bergen og Østfold, og sertifisert Microsoft-partner. Vi spesialister på samhandling, IT-sikkerhet, Teams, Dynamics og mer. Så lista på tjenester og produkter vi leverer ganske lang, så vi anbefaler å gå inn på hjemmesiden våre og melde dere på vår blogg for mer informasjon. Totalleverandør. Ja. Så agendaen vi skal se litt på i dag vi går litt gjennom hva et CRM for noe, og så ser vi på erfaringen ved implementering av CRM som vi har gjort selv. Og så skal vi se litt på bakgrunnen for hvorfor vi gikk for systemet, og snakke litt om arbeidsprosessen underveis i prosjektet. Og så har vi noen tips og triks og erfaringer fra implementeringen. Absolutt. Og så viser vi en liten demo av hvordan løsningen blitt. Det blir bra. Så vi starter med å fortelle litt om CRM og hvorfor vi trenger det. I dag så har man kanskje, altså i en salgsprosess så har man kanskje kundeoversikt i et Excel-ark, eller at man har andre verktøy, andre systemer. Men kanskje man har kommet over på Teams. Og jeg tenker at først og fremst dette med systematisering og få kontroll på kunderelasjonene og kundedialogen. Ja. Det ikke bare et verktøy for ledelsen, det like viktig at det for de ansatte og brukerne, og for å effektivisere og lette arbeidshverdagen når de har kundedialog. Ja, de aller fleste selskaper har jo CRM på et eller annet nivå, at alle har jo en prosess for å komme seg til mål med en salgsprosess, som du nevnte, om man har det i Excel eller har noen manuelle ting eller noen sånne ting, så det jo det da vi skal se på nå, å få det i et system for deg, som Dynamics Og noe av nøkkelen også det å få det målbart, eller å bruke verktøyet til å måle noe. Gjennom økt kundekjennskap og en tydelig prosess på oppfølging, så vil man da kunne skape et sterkere bånd, øke salg og øke lojalitet hos kundene. Og vi kan jo for eksempel måle dette med generering av leads, eller nye salgsmuligheter, og fange opp det. Det jo veldig bra nå, hvis du har et system på det som kan huske veldig mye ting for deg også, så du kan bruke mest mulig tid på akkurat det du skal gjøre, som å selge mer kanskje, da, eller det arbeidsoppgavene du faktisk skal gjøre. Ja. Og så snakker vi litt om viktigheten av datakvalitet. Dette med at hvis ikke det ligger i CRM, så har det ikke skjedd, vil jeg si. Og hvis man for eksempel har sendt en e-post eller tatt en telefon til en kunde, så det veldig viktig at det registreres i systemet, sånn at man kan følge opp videre, og at andre også ser hva man har gjort. Ja, absolutt. Og så snakker vi jo litt om Copilot mye om dagen, og her også jo AI, har jo da, når du har et system, så har du mulighet til å sette på en AI og lage for eksempel forutsetninger på, eller forutsi kundeatferden. Man kan automatisere
og man kan tilpasse eller gjøre kundeopplevelsene raskere. Da. Ja, absolutt. Og AI, det folk begynt å få litt kjennskap til. Der skjer noe vanvittig fremgang. Og det har jo også vært litt bakgrunnen for vår egen valg, da, at vi har gått til Dynamics. Vi har vurdert å gjøre det ganske lenge, men etter annonseringen av Copilot så ble det helt klart for oss at vi ville flytte alle våre prosesser til Microsoft. Så vi startet med økonomi og Business Central, som du ser helt til venstre på presentasjonen. Og i dag har vi flyttet salg, support og prosjekter til Dynamics 365, som sirklet inn på sales, customer service og i bunn project operations. Så det har vært håndtert av andre systemer med forskjellige databaser frem til nå. Men nå har vi fått alt sammen i Microsoft-universet, og Microsoft ligger lengst fremme når det gjelder utvikling av ny teknologi, og vi ønsker å dra nytte av Microsoft sitt innovasjonsløp, og ikke minst kunne være helt i spissen på alle disse tjenestene selv. Ja. Så hvordan vi har jobbet med å komme så langt vi har gjort, og hvordan vi har jobbet internt i AGS med denne prosessen, så har det vært viktig å ha representanter fra hvert team eller hver avdeling i AGS, og vi måtte vært helt sikre på at vi hadde kontroll på alle prosessene i selskapet, på alle avdelingene. Så en funksjon som var viktig for salgsavdelingen påvirker eller har en relasjon til en av de andre avdelingene. Og da er det viktig å ha med alle avdelinger inn i dette prosjektteamet da, som vi har hatt. Det skaper også mer eierskap da, til løsningen til slutt, når man har fått lov til å være med og bidra. Absolutt. Og så har vi Christian. Og hvordan vi har jobbet med det har jo vært følgende. Vi har hatt ukentlige statusmøter med den prosjektgruppa vår for implementering av Dynamics. Jeg som er representant fra salget har diskutert med hele min avdeling og hva som er viktig at vi får løst. Og de andre representantene har det i sine avdelinger. Så har vi inn i prosjektgruppa sørget for at disse behovene blir tilfredsstilt og at arbeidsprosessene mellom avdelingene er ivaretatt. Så statusmøtene våre har vært transkribert i Teams med Copilot, og all samhandling foregår i Teams. Så vi har fått veldig god assistanse av Copilot. Ja. Så hvis vi går litt over til hva Copilot har hjulpet oss med, så ser vi her at i Teams så finnes det en app som heter Møt, som du ser ned til venstre. Den samler alle møtene som du har tatt opp eller transkribert. Så når du går inn på den, så ser vi alle møtene nedover, og hvis du trykker inn på en av møtene, så får du masse detaljer som Copilot har laget for deg. Av hvem som sa hva, opptak av møte og sånne ting. Og når du klikker på AI-notater, så vil du se at Copilot for Microsoft 365 har laget møtenotater for deg, og gir en oversikt over kulepunkter og konklusjoner som er tatt opp, som har vært veldig viktig for oss, fordi vi jobber jo med veldig mye annet samtidig. Vi har masse kunder vi må jobbe med og prate med, så å kunne bruke Copilot til å hjelpe oss langt på vei og slippe å måtte huske på veldig mye selv, få den røde tråden i hele prosessen vår, har det hjulpet oss med, og sånn at vi kan tenke litt mindre på det enn vi hadde gjort uten, for å si det sånn. Da. Ja, og så får man muligheten til å kunne stille spørsmål til notatene og utdype punkter som man er usikker på. Man kan også gå tilbake i videoen og se hva diskuterte vi rundt dette punktet, eller hva ble vi enige om her. Ja, veldig nyttig. Veldig smart. Jeg merker selv når noe har mye å gjøre, at kanskje videoen ikke man ser det på nytt, men da har det vært helt genialt av transkriberingen og Copilot til å liksom bare kunne stille spørsmål, så får du svar på det du lurer på ut fra møtet. Og vi har jo kommet et godt stykke med å begynne å bruke Dynamics allerede også, og når vi begynte å bruke det, så har det på ingen måte vært et ferdig produkt enda. For det er jo først når vi begynner å bruke det, man forstår teknologien og ønskene kommer, og de beste ideene kommer, er det ikke det? Jo, absolutt. Og det har vi jo det har vært en styrt prosess rundt det, hvor vi har brukt noe vi kaller for MVP, Minimum Viable Product, som egentlig betyr minste mulig løsning, som dekker de første behovene. Ja.
Og litt av nøkkelen å ha en rask lansering av første versjon, og deretter innføre gradvis mer funksjonalitet og flere moduler. Ja, vi har jo prosjektgruppa sitt i 5-6 stykker, ikke sant? Og med en gang vi kanskje det er 40-50 som plutselig begynner å bruke det, så får man veldig mange flere hoder til å skjønne hva som er viktig, og kanskje en ny ting man ikke har tenkt på. Ja. Så det er først når det blir lansert, den pila går oppover på fremgangen. Ja. Det sikrer også at man får mer engasjement rundt implementeringen, og at brukerne føler mer at det blir hørt. Men dette har vi jo gjort internt hos oss, og vi har jo brukt Teams blant annet. Så vi skal vise litt hvordan det er gjort nå. Ja, vi har jo laget et team i Teams hvor vi legger ut oppdateringer, nye ting som vi har gjort med løsningen. Vi har en kanal som heter guider og tips og triks, som er veldig smart, sånn litt how-tos. Kanskje det er noen som har en fin, smart måte å gjøre ting på som ikke andre vet enda, så legger man ut det. Så alle i selskapet kan stille spørsmål eller komme med tilbakemeldinger på funksjonalitet, ønsker og eventuelt feilkilder som kommer opp, så man får avdekket disse tingene veldig, veldig kjapt da. Og det har vært veldig viktig for alle at man blir hørt, man får sagt det, gitt tilbakemeldinger. Og hvis man trenger mer hjelp for eksempel, eller noen står fast med noe, at man får lagt det inn. Man har en kanal å melde det ifra med, og føler at og det er fint at det er flere som ser det. Ja, absolutt. Så hvis man har et ønske og de legger inn der, så kan de andre se hva de andre har bedt om, så ikke mange kommer med de samme ønskene. Men så kan de gå inn og se at det allerede blitt spurt om, og det har kommet et svar under innlegget i Teams da. Ja. Så det har vært veldig viktig i vår prosess når vi har lansert løsningen. Så har vi gjort oss noen erfaringer underveis i prosessen her. Blant annet det med kommunikasjon, og det å kommunisere til de ansatte hva som er målet, eller hva som vi ønsker å løse med Dynamics 365. Ja. Og vi må selvfølgelig også vise fremdriftsplanen, sende oppdateringer underveis. Ja, det er kanskje noe mer som du har erfart, Christian? Brukeradopsjon er jo kanskje det som har tatt mest tid. Den der endringsviljen, eller kalle det. Man får et nytt system, så må man endre på rutiner og sånt som er vant til å jobbe. Og uavhengig om det er Dynamics man skal bytte på, eller hva som helst man skal bytte på i systemet i selskap, så er det en stor prosess. Ja. Så måten vi har gjort det på i den prosjektgruppa vår er at vi har kjørt avdelingsvis opplæring. Så jeg har kjørt opplæring for salget, og det har vært greit at man er lurt man er i de avdelingene og gruppene, fordi alle har spørsmål, alle må få testet det, alle sin stemme må bli hørt, man må få det til, man må få føle mestring i systemet for å ha motivasjon til å ville ta alt i bruk da. Og da er det jo viktig å ikke undervurdere avstanden mellom brukerne, sånn teknisk forståelse da. Fordi noen kan jo ta det på et knips, og andre kan bruke veldig lang tid. Og det er også veldig viktig å ta hensyn til for å få alle med på den endringen da. Ja, også den avstanden mellom prosjektgruppa som har jobbet med løsningen, og de som faktisk skal bruke løsningen. Det som du har jobbet med i mange måneder og forberedt, det virker veldig enkelt. Og så begynner man å vise det til kolleger og brukerne, og så kommer disse gode spørsmålene egentlig på hvordan det skal brukes. Vi grillet litt, men det var viktig å være litt tålmodig da. Men jeg opplever jo da at alle ideene kommer jo da. Veldig mange gode ideer, fordi å spørre om ideer fra avdelingene før de har sett hvordan teknologien funker skikkelig og kjent på det selv. Man har kanskje mange gode ideer og tror det blir fasit, men så begynner man å bruke det og ser, oi, kanskje vi skal gjøre det litt annerledes. Ja. Og så har man ikke tenkt på alt. Nei, det har man aldri, så det viktigste er å planlegge for å bruke en del tid etter å ha lansert systemet. Så det er viktig å ta med seg. Ja. Så uansett om det er Dynamics eller andre systemer, så få med seg alle avdelingene på endringsviljen, og at alle avdelinger blir sett og hørt er nok det viktigste du gjør. Ja, det er kjempebra. Og så tenkte vi at vi skal vise litt om løsningen vår, og før vi gjør det så skal jeg fortelle litt om salgsprosessen som vi har tatt utgangspunkt i, og det er jo en veldig standard salgsprosess som jeg tror mange kjenner seg igjen i. Ja.
Det stort sett, det starter med en forespørsel eller kontakt med en kunde, og så har man dialog, enten et møte eller e-post, samtale og så videre. Og så sendes det et tilbud, og så signeres det en avtale, og så har man oppfølging etter salgsprosessen. Ja, og det en prosess som vi ser, det passer de aller fleste på et eller annet vis. Salgsavdelingen vår kanskje da den eneste avdelingen i AGS som ikke erstatter et tidligere system med Dynamics. Vi hadde egentlig ikke helt kontroll på disse stegene i salgsprosessen. Det lå til hver selger da, å ha sitt ansvar og ha kontroll på det. Så nå har vi jo kommet ganske langt i Dynamics, så vi tenkte å vise litt hvordan denne prosessen håndteres nå for oss i salget, som har blitt veldig, veldig bra. Skal vi se. Første steg jo at en kunde sender en henvendelse til oss. For eksempel her nå, så vi inne på siden vår og scroller litt og leser litt om Dynamics. Og helt til bunnen så synes det var veldig interessant, så jeg sender inn en henvendelse til AGS, og koblingen så det koblingen fra vår hjemmeside rett inn til systemet vårt. Så man sender inn henvendelser her, så kommer det rett inn i Dynamics. Veldig praktisk. Veldig praktisk. Så da har jeg bedt om å bli kontaktet. Så går vi over til Dynamics, som viser først en liste her med leads. Den går med rett inn på toppen av leads som skal håndteres. Så når vi går inn på den, så ser vi mye informasjon her inne som relatert denne henvendelsen da. Og mye som viktig for meg å vite. Og det som man ser først her kanskje en tidslinje bortover, eller skal vi kalle det prosessbeskrivelse på toppen. Og i midten nedover så har vi en tidslinje, så skal vi forklare litt mer om hvordan den fungerer da. Prosessen på toppen jo kanskje kundereisen til kunden, så nå er vi helt i starten hvor vi kanskje skal kvalifisere dette her, om det noe vi skal jobbe videre med. Og nedover så har vi tidslinjen som viser alt som har skjedd relatert til henvendelsen, og her ser vi altså det jeg har skrevet inn på hjemmesiden. Dette også synlig ikke bare for deg, men for flere. Så ja, og da jo det helt synlig for alle. Tidligere lå det kanskje bare i min inbox eller på min PC. Det jo ikke umulig for folk å få innsyn, men Dynamics har alt det her i system, så her vil jeg kanskje da ringe, eller svare ikke, kanskje jeg må sende en e-post, boke møte, og sende at ok, det her et kvalifisert lead, det noe vi vil jobbe videre med. Da trykker jeg på kvalifisere her. Og da skjer det en konvertering og automatikk på at det her blir en salgsmulighet, heter jo terminologien. Og da blir den automatisk inn i min egen liste med salgsmuligheter, som vi ser her. Så, ja, for da det bare mine salgsmuligheter, ikke sant? Jeg ser her, den forrige vi så på var en liste med alle nye henvendelser som blir satt på en av rådgiverne. Så når jeg trykker inn på den, så ser det ganske likt ut som jeg var på forrige slide, men nå vi litt lenger i prosessen. Nå har vi kvalifisert det, nå vi på forespørsel, og vi skal jobbe videre med det her, og forhåpentligvis sende tilbud etter hvert. På venstre siden så ser vi hvilken informasjon vi har valgt at skal være viktig for salgsmulighetene og oss. Her ser vi blant annet kilde, den har kommet inn fra nettet. Så det kan jo også være viktig å ha med seg. Ja, gir god statistikk rett og slett. Ja. Her ser vi også en verdi, beregne omsetning på tilbudet, og vi kan på tidslinjen se all aktivitet relatert til salgsmuligheten da. Og etter hvert så kan det jo bli mye korrespondanse, og det kan også være at du har hjelp av kolleger som du kan gi oppgaver til her også, fra dette plusstegnet på tidslinjen. Da blir alt i riktig rekkefølge, og det blir en rød tråd i hele prosessen. Så ja, nå har vi kanskje kommet så langt at vi ønsker å lage et tilbud på det. Og det også har vi jo løst inn på salgsmuligheten, hvor vi da har en kobling mot Dynamics Business Central, som økonomisystemet vårt, som jeg kan vise litt straks hvordan det funker.
Men om jeg har da kontaktet kunden, sendt en e-post eller telefonsamtale, så det den tidslinjen igjen hvor jeg kan trykke på plusstegnet og registrere at jeg har ført en samtale og kanskje litt informasjon om hva det ble pratet om. Ja. Sender man e-post fra systemet det jo veldig åpenbart hva som har blitt skrevet. Det vil vi også vise. Når vi trykker på produkter, jo her koblingen vi har da mot Business Central. Så da har vi alle produktene og lisensene og alt vi har nedover. Vi kan ikke legge til produkt om vi ønsker det. Her har vi da 3 varelinjer allerede klare med en tilbud på Dynamics. Så da valgt 10 brukere i bunnen, for bare som et eksempel. Og så synes jeg det her ser veldig greit ut. Da sier jeg meg fornøyd med det. Trykker på at jeg vil lage tilbud. Og når jeg trykker opprett tilbud da, så skjer det en automatikk som gjør at vi genererer tilbud automatisk. Basert på de produktene vi har lagt inn. Så da har vi kommet til et godt stykke, og skal vi se, det var kanskje det samme på nytt. Se her, nå har vi en mal på Dynamics 365 som har lagt tilbud på det jeg har lagt inn. Her ser vi hele prosessen og hva vi leverer i Dynamics når man får det med, så man får mye informasjon, og helt i bunnen så det lisenspriser og etableringskostnader. Så jeg fornøyd med den, så ønsker jeg å sende dette ut til kunden. Og da vi tilbake i salgsmuligheten, og trykker på dette plusstegnet som jeg har vist et par ganger nå, trykker på e-post. Ja, så man kan sende e-post direkte fra løsningen, rett og slett. Man kan det, og da det mange felt man kjenner seg igjen i her også. Man velger som mottaker. Der stod det jo meg selv siden et eksempel, så jeg velger selskapet, setter kopi og emne, og så skriver du e-posten som du ville gjort til vanlig. Og som du ser her også, så var det automatisk da min signatur også, som hentet fra Outlook. Ja. Ikke legg ved fil her sånn, for jeg har lyst til å sende med tilbudet som et vedlegg. Og det vil dukke opp på høyre siden her, så ser man vedlegget man har med i e-posten. Da jeg fornøyd, trykker på send. Da kommer den med en gang i tidslinja på siste aktivitet her, og det en e-post som da sendt. Dette jo en funksjonalitet også vi ikke helt ferdig med, så vi skal også komme også til å ha signeringsverktøy som gjør dette automatisk med utsendelser og sånne ting, men dette sånn det fungerer nå. Ja. Og det jeg kanskje liker aller best denne flotte knappen som heter høydepunkter og Copilot-ikonet på, som lager deg en oppsummering av alt som har skjedd på denne tidslinja. Det kjempesmart. Så hvis man ikke har tid til å lese gjennom denne tidslinja, så kan man trykke på den, og så ser man at det har kommet inn en henvendelse og hva det handler om. Det har blitt håndtert av Christian, og det sendt et tilbud på dette. Så skal man med en gang få en god oppsummering, rett og slett. Ja, veldig oversiktlig og fint. Yes. Så når man har sendt ut det her da, så det litt sånn, ok, hvordan ser det her ut i Outlook? For man jobber fortsatt der også. Så når den har sendt ut fra Dynamics, så dukker den også opp i mine sendte elementer og i Outlook da. Og så det jo en blå knapp her borte som står sporet til Dynamics webposten. Da vet du at den sporet. Og så har vi en plugin på høyre siden som du kan se alt den koblet til da. Ja. Altså at den har koblet til riktig salgsmulighet og selskap, beregnet omsetning, all informasjon jeg har lagret rett og slett på kunden så langt. Så kunden har svart meg, det dukker opp i min inbox. Det ser bra ut, jeg ønsker å kjøpe. Så det fortsatt sporet rett i salgsmuligheten, og vi ser den blå ikonet der borte på e-posten at den også sporet. Så den automatisk sporet når kunden svarer? Automatisk, og da ser du også inn i salgsmuligheten, den har kommet rett inn der i tidslinja. Og Copilot gir meg en god oppsummering og sier at tullefirma ønsker å kjøpe. Så ja, veldig bra. Yes, skal vi se, det var sånn. Og da når vi har vunnet den her,
Det har vi kommet så langt, og de har jo akseptert dette tilbudet nå. Så gir det her jo veldig gode muligheter til statistikker og sånne ting. Og når den har kommet inn her på at jeg ønsker å kjøpe, må jeg trykke at den er close. Lukk som vunnet. Lukk som vunnet. Og da på instrumentbordet her sånn, så vil jeg få en full oversikt over mine ting. Altså jeg lister over alle mine salgsmuligheter og oppgaver jeg har på de. Jeg får pipe på å se hvor mye som er vunnet og tapt og sånne ting. Jeg får veldig gode statistikker og tall til å kunne bruke videre til noe. Man kan være litt mer målbar rett og slett, og enklere å budsjettere. Det er veldig mange muligheter da, med at man bare får ting i system. Ja, god oversikt. Så da, det var liksom tatt litt kort igjennom prosessen vi har løst på salgsavdelingen. Ja, vi er fortsatt ikke ferdig med det. Så det er så langt vi er nå, og det har vært en fryd. Så veldig bra, og det var jo egentlig det vi hadde tenkt å vise i dag. Så dersom dere ønsker å se noe mer eller har noen spørsmål, ta gjerne kontakt med Christian. Og så ja, på hjemmesiden vår så trykker du på skytjenester og på Microsoft Dynamics 365, så kan du lese mye mer om Dynamics og se hvilke moduler og kanskje avdelinger som er inne som vil noe Dynamics hjelpe med. Og i bunnen så kan du selvfølgelig fylle ut kontaktskjema selv også, så kommer du rett inn i systemet som vi kan jobbe videre med. Så har vi vist i dag. Ja. Veldig bra. Supert. Ja, men det var alt vi hadde for i dag, så tusen hjertelig takk for at dere fulgte oss. Så ses vi igjen en annen gang. Ha det så lenge. Ha det bra.